Kundene er der fortsatt, men tilgjengelighet er også det viktigste for dem. De har ført til færre kjøp av det fysiske produktet per utland, men bruken av elektroniske kanaler har eksplodert. Når vi sammenligner opp med resten av verden, så kan man kanskje si, og da uten å bruke dine tall over, så har vi jo hatt noen svært gode år for videobransjen, med, jeg holder på å si, nesten unormalt høy salg tidligere. Slik er det ikke lenger, men nordmenn ser altså film som aldri før. Og det er blitt en større kake som skal fordeles. Det er ikke tvil om at videobransjen har hatt det tøft de siste årene, og det vil helt sikkert være veldig krevende å tilpasse seg de hurtige endringene i markedet. Og selv om kinomarkedet er å holde seg stabilt, så må det tenkes nytt der også. Kinos store fortrinn, fikk vi også høre i går, er jo at de fungerer også som en sosial møteplass, i tillegg til å være premierearenaen for film. Men kinoen må også utvikle seg i takt med det som skjer i de andre filmkanalene for å holde tritt. Teknologien gjør at alternativ innhold kan være én vei. Jeg håper til både å vise vilje til endring, men også til å tiltrekke seg litt publikum. Kinoene skal nok i fremtiden i enda større grad enn da konkurrere om de generasjonene som vokser opp i en digital verden med alle dens muligheter. Og som dere husker så vedtok landsmøtet i fjor og få utarbeidet en rapport om alternativ bruk av kinarommet. Rapporten er et innspill til hvordan kinoene kan jobbe med alternativ bruk på egenhånd eller i sammenslutninger. Den viser hva kinoene har gjort før og hva det kan gjøres fremover, og den ligger tilgjengelig her i salen. Og den ligger også elektronisk på våre hjemmesider. Så kan vi glede oss over at kinobesøket så langt i år er det beste for denne perioden på mange år. Ikke minst har norsk film gjort ualminnelig bra de første 5 månedene. Samtidig tror vi at dette besøket kunne vært enda høyere, dersom det hadde vært gjort en større innsats for å tilrettelegge for filmens møte med publikum. Produksjonen av norsk film er viktig, dere.